Hei, Helge Broen heter jeg, og hvert år så intervjuer jeg hundrevis av mennesker som er i jakt på ny jobb. Og derfor tenkte jeg vil dele med meg litt tips og triks til deg som skal på jobbintervju, for det kan for mange være noe som er veldig nervøst, noe man gruer seg til. Og denne gangen vil jeg gi et tips til dere som er litt yngre. Når man er litt yngre og kanskje ikke har alle disse arbeidsår på arbeidsmarkedet, så må man kanskje kompensere for noe annet, eller legge fokus på noe annet i jobbintervju. Jeg vil gi dere et godt tips. Det er, dere har kommet på intervju, så dere har noe i CV-en, i kravprofilen, som gjør at dere er interessant for tjenesten. Det som er viktig nå, er at det kommer fram under intervjuet hvor motivert du er for denne tjenesten. Hvor mye driv du har, hvor mye lyst du har på denne jobben, hvor godt du kommer til å gjøre jobben. For et motivert menneske er noe som engasjerer, og noe som skaper glede, entusiasme, og noe som er positiv. Og det kommer garantert til å komme fram i ditt intervju, og det kommer til å smitte av seg, og det kanskje er nok for å danke ut litt eldre konkurrenter, som kanskje har mer arbeidserfarenhet, men vi tar dem på entusiasme og engasjement. Så mitt råd til deg, vær motivert, la det synes, og ikke vær redd for å fortelle at dette er en jobb som du virkelig vil ha. Jeg ønsker deg masse lykke til på jobbintervju.